Velkommen tilbake til Haugesund stadion. Vi skal snakke med mannen som var med på aller første FKH-trening for 25 år siden. Før han begynte i marked, før han ble trener, og før han ble sportsjef. Det kan jo ikke være andre enn Jostein Grindhaug. Hvordan står det til med deg og 25-åringen? Det står bra til. Jeg vet ikke om det ville vært 25 igjen, men det har vært en god tid. Det har det. Ta oss med tilbake til første trening. Ja. Jeg er jo ikke så flink på så rett, jeg husker så rett. Jeg vet at det var ganske kaotisk i starten i FKH. Jeg var selv i militæret og var på rekrutten der og hadde mye å tenke på der, og så skulle du begynne i en ny fotballklubb også. Så det var mye armer og bein, husker jeg. Vi hadde nesten ingenting. Vi hadde knapt et ballnett med baller, så det var å gå ut og låne det jo i den første perioden, og så har det egentlig bare godt seg til. FKH, 25-åringen, er spreke. Hvordan er det med 45-åringen, Jostein? Jeg er ikke så spreke. Det er vel mye min egen feil. Det er jo noe å gjøre med det. Du kan begynne å trene litt, men det går i... Du kommer inn i rutiner, og det blir mye jobb, og du går i gangene her, og så har du en familie du skal ta deg av, og så blir det litt reising, og så... Ja, fere dagene, men det er det som skal jo. Lika når det ikke er så mye tid til å tenke. Men det har det kanskje ikke vært underveis heller? Nei, det har ikke det. Du stopper opp av og til, men du kan ikke stoppe for lenge, for du blir rastløse, og klubben har en av vår litt rastløse også. Vi ønsker å komme oss opp og frem, og så er det vel vi blitt bedre til, og så... Ta vare på det som må til for oss å kunne bygge videre, men det er alltid noe fjell som skal klatres, og vi har erfart mye på 25 år, men det er nå en lang vei igjen, det er det. Hva tenker du er den største forskjellen nå og da? Ja, med det utrolige forskjell, det er så natt og dag egentlig. Du kan begynne med fasilitetene du har. Husker på om vi spilte fotball i Haugesund i 100 år på en forholdsvis dårlig bane, og det har ikke vært gode fasiliteter for noen, så spiller fotball i hvert fall. Det har blitt betraktelig bedre de siste 10-15 årene. Så er det hvordan organisasjonen er rigget. Kunnskapen, kompetansen som ligger i klubben nå er faktisk i Norgestoppen. Supporterne begynner å bli, hva skal jeg si, de begynner å få en kultur, det er jo. Og så er det da klubben som jeg synes fremstår på en god måte. Jeg oppsummerte store deler av livet ditt i introen på 8 sekunder, men det har vært en stor del av livet ditt, FKH. Ja, det har jo vært egentlig hele livet mitt. Det er både jobb og det er privat. Det er her jeg har kompisene mine, og det er her jeg har jobbet min, levebrødet mitt. Og det er blitt så integrert i hverandre nå at det går i en smør i hele greia. Så hvis jeg hadde spurt hvor hadde Jostein Grindhaug vært uten FKH, så hadde det vært vanskelig til å svare. Ja, for meg så hadde det vært det, for jeg vet ikke. Jeg er jo litt sånn fra veikryss til veikryss. Jeg hopper på og hiver meg på, og så ikke alltid jeg har den der lange retningen i det. Men jeg har hatt gode folk rundt meg som har både tatt vare på meg og dyttet meg i de rette retningene, og det setter jeg pris på. Jeg skal ikke be deg om å se 25 år frem i tid, men hvor langt ser du frem til vanlig? Ja, jeg liker ikke så langt frem i tid, for da blir det så mye bekymringer. Jeg er så lei av bekymringer, så jeg prøver å ta de som er nærmest, og så prøver jeg å ordne opp i alle de problemene som ligger der og da. Så det synes jeg er forholdsvis flinke til. Og så er det med de gode opplevelsene også. De kommer, og da må du evne oss å kunne ta vare på dem og nytte av dem. Jeg vet at livet er smalt, og det er en balansegang hele veien. Så det å ta vare på de gode tingene og de mindre gode tingene, det
det er en del av hverdagen, og det er den vi lever i.